Ja, vi på Femund Lodge. Vi befinner oss nå i sjakkrommet. Her har det nettopp vært sjakkturnering. Og vi har fått besøk av Sindre Kolstad Valand. Han nasjonalparkforvalter for Femundsmarka nasjonalpark. Ansatt hos statsforvalteren i Trøndelag, stemmer det? Mm-hmm. Da vi avtalte den praten her, så hadde du og en kar ved navn Øystein Aas, han professor ved NBMU. NMBU, ja, på oss. NMBU. Mm-hmm. Dere hadde nettopp vært gjester hos Randulf Valle i podcasten Uteliv, der dere snakket litt om dette med ferdsel i sårbar natur, blant annet. Den episoden var jo da ikke sendt enda, men nå ligger jo den i alle mulige spillere på nett. En glimrende episode som virkelig anbefales. Men som sagt, vi tok jo kontakt og hadde jo tenkt å snakke om litt av det samme, og det kanskje greit. Vi får spredt budskapet i flere kanaler. Og dere går jo veldig dybden på dette med sporløs ferdsel, og vi tenkte jo også snakke litt om det, men kanskje vinkle det litt, enda litt mer spesielt mot dette med bålfyring. Skal vi ta litt om hvorfor vi startet dette her? Ja. I selvransakelsens ånd. Det var jo sånn at på høsten i fjor så hadde vi en tur i Femundsmarka, hvor vi startet på svensk side. Rogen naturreservat har litt strengere regler enn hva det på norsk side, som vi har plikt, men ikke hadde satt oss inn i. Så vi fyret et bål på en vel etablert leieplass med steinring og brukte ved som lå ved siden av. Men det var ikke en offentlig godkjent bålplass som er kravet for å kunne fyre bål langs Rogen. Nei, der skal de være opparbeidet og merket og skiktet, og den ene natta vi hadde i Rogen før vi dro videre inn i Norge, den, ja, vi gjorde det i beste mening, men det var absolutt ikke ok innenfor. Nei, og det vår plikt som gjester i naturreservatet å sette oss inn i de bestemmelsene, så vi må tåle en reaksjon fra svenske myndigheter på det, sånn er det bare. Men vi fikk jo da på en måte øya litt opp og tenke litt på hvordan er det vi gjør det, ikke sant? De som er så gamle at på skoleveien så måtte vi passe oss for dinosaurer, ikke sant? Vi har en litt annen måte å bedrive friluftsliv på, det er litt den Mikkel Fønes-ånden kanskje, at man kommer ut og der var det stor, fin tørregran, den kan vi ta og brenne. Men nå er presset på Villmarka, og spesielt i nasjonalparker, såpass høyt at det er ikke riktig måte å gjøre det på lenger, hvis man skal bevare den flotte naturen vi har rundt oss. Nei, så vi føler oss truffet i forhold til det dere snakker om i den podcasten også, som godt voksne menn som kanskje gjør ting litt av gammel vane, og som må ha et mer aktivt forhold til vår egen atferd også. Så derfor tenkte vi kunne snakke med fagpersoner, og du kan jo virkelig Femundsmarka godt. Ja, jeg har jo jobbet i Femundsmarka en del år nå, som nasjonalparkforvalter, og vi har jo veldig mye fokus på det med sporløs ferdsel. Og særlig knyttet til det med bålbrenning og vedsanking, det er det mye fokus på. Jeg har jo i min masteroppgave faktisk fra NMBU skrevet om slitageutviklingen i Femundsmarka de siste 30 årene, der vi ser en ganske kraftig utvikling i slitage på leirplasser, på vegetasjon på bakken, men ikke minst hogst og skader på tre da, langs Røavassdraget var et av områdene vi studerte. Og der har jo antallet skadde tre for eksempel økt med mange 100% siden slutten av 80-tallet og frem til i dag, og det er jo noe som har akkumulert seg. Det har jo blitt mer og mer, at det er jo ikke at det har blitt flere og flere besøkende, men det er jo det at det tar jo lang tid for et tre sølvgrå tørrfure å utvikle seg, og den kan jo gjerne være 1000 år, den som står der for eksempel, og får du skade på den, så vises jo dem til kan vises i mange hundre år fra måneder i tid, sant? Og nå står jo sommerferien for døra. Vi kan forvente mye trafikk i Femundsmarka nasjonalpark. Hva ser du på som den største utfordringen med tanke på den trafikken? Det er jo et stort press på Femundsmarka. Det er et populært område å være opp gjennom tida, men vi ser jo da at antallet som besøker området har vært ganske jevnt da, helt siden 70-tallet, som vi har oversikt ifra,
Og efter covid så ser vi jo at det en del nybegynnere da. Kanskje sånn første reis inn i Femundsmarka som skal oppleve villmark, stemninga, roen, stillheten, dyrelivet, inn og fiske. Og være der over lang tid. Og det jo det som kanskje en av hovedutfordringene i Femundsmarka, kanskje det at folk der over så lang tid. Sammenlignet med Rondan eller Jostedalsbreen eller traktene der, så folk kanskje der i 2-3 dager, mens i Femundsmarka så du der i, ja, minst en uke, ikke sant? For mange, gjerne 2-3 uker også. Og alle ligger ute i telt, de skal fyre bål, de skal lage maten sin ute, de skal gå på do. Mens i andre parker så det kanskje en DNT-hytte, sånn type ting. Der folk tilbringer tida si da. Der det da infrastruktur på plass, men nettopp. I Femundsmarka så du litt mer overlatt til deg selv. Ja, det nettopp det. Der er det villmark, og det på en måte den folk sin hygen etter villmark som kanskje litt hovedtrussel nå. Fordi du får gjerne mye slitasje på vegetasjon, folk lager seg nye leirplasser for eksempel. Bålringa, mange plasser, og så kommer du kanskje til en leirplass der det mye søppel, bålringa, hogde, skadde trær. Og du synes ikke at det på en måte passer inn helt med dine forventninger til villmark, da det her er ut villmark, og så kanskje etablerer en ny egen leirplass. Så begynner ballen å rulle, det blir flere og flere leirplasser, mer skadde trær. Og det er klart at hvis det kommer flere hundre besøkere, og de flere besøkende oppretter egne leirplasser, så har man et problem. Det er nettopp det. Og det tar jo lang tid før en leirplass som er brukt en gang gror helt igjen. Ja, det er nettopp det. Det er jo veldig femsmerket. Det er jo fattig, det er skrint, og det tar lang tid før vegetasjonen henter seg inn igjen. Og da er det jo på en måte noe med å begynne med, altså ferdes mer sporløst da. Tenke på det at skal man ivareta området på sikt og ivareta den der villmarksstemningen som der, så må vi alle sammen tenke på at det kommer folk også etter oss og som skal oppleve den samme stemningen som vi har da. Vi gjør sikkert mye gærent, ja. Men en ting vi gode på, det dette her med å, altså, det veldig sjeldent du kan se etterpå at vi har vært der. Vi bruker båteplasser som etablert, så langt det mulig. Noen har kanskje sett på TV digre bål i Kanada, Alaska. Da fyrer vi stort sett på elvegrusen, sånn at alle spor utslettet ved neste vårflom. Men vi bruker etablerte bålplasser, det er noe av det verste jeg ser. Det er disse her når du ser noen har lagd en ny bålplass rett ved siden av en etablert en, bare for de skal ha den her egne tecken på det. Du var jo litt inne på det, Jan, denne hendelsen fra Rogen naturreservat. Det er strenge forskrifter i Sverige i sånne områder. Supert. Vi stiller oss bak alle sånne tiltak som med på å verne om en sårbar natur, bare for å ha sagt det. Hva tenker du om Femundsmarka som vi sitter ved innfallsporten til nå? Bør det vurderes et tilsvarende forbud i Femundsmarka? Der er det jo fortsatt bare de generelle bålreglene, det generelle bålforbudet. Ja, det er jo det. Det er jo det generelle bålforbudet som gjelder, og det er mye strengere i Sverige. Vi kan jo nevne det, hva som er faktisk lov i Femundsmarka med tanke på vedsanking, og man kan jo bruke kvister. Og da når du snakker om kvist, så er det ikke liksom store grener som du må stå og hale og slite i og for å bryte av, men det er små kvister som du gjerne kan knekke lett i to med. Altså som fortsatt på treet? Som fortsatt på treet, dem kan du ta. Men først og fremst på bakken ønsker vi da, for at gjennom en hel vinter så produseres det jo veldig mye nedfallskvist. Ja. Du går og plukker, ikke sant? Det er jo masse på bakken rundt omkring her. Ja, det er nettopp det. Men man kan, hvis det bløtt ut der på vinterstiden, men man ikke finner på bakken, så kan man bryte små kvister fra treet da. Det er liksom mulig, og det er innenfor forskriften da. Så jeg tenker jo det at hvis alle sammen klarer å få det inn i hugget at vi skal bruke kvist, vi skal ferdes skånsomt og ta hensyn til området, så tror jeg faktisk at vi ikke må dit at vi kommer til et bålforbud. For det er jo noe med det bålet og den stemningen det gir og den, ja, den opplevelsen det å tegne et kveldsbål ute i Femundsmarka, det er en enorm verdi det også, i seg selv. Men så har det vært et par sånne kronikker, er det vel, i
i det siste publisert i VG på nrk.no hvor kronikkforfatterne prøver å ta et oppgjør med det generelle voldforbudet i Norge som de mener for strengt folk forholder seg til det helt slavisk og tør ikke fyre vold de tør ikke det, altså voldforbudet åpner jo for at du kan gjøre egne sømme vurderinger og fyre vold hvis det åpenbart ikke brannfarlig for eksempel men disse kronikkforfatterne mener jo at det voldforbudet for strengt og at vi i ferd med å miste kunnskapen og ikke minst tradisjoner rundt det her med bålfyring. Hva tenker du om det? Ja, jeg tenker de jo inne på noe. Vi skal også ta vare på den der. Vi skal ta vare på bålet som en del av friluftsopplevelsen, tenker jeg. Og det, man kan fortsatt fyre bål på en veldig skånsom måte. Jeg synes ikke... men likevel så synes jeg ikke at denne regelen for streng, for du har jo mulighet til å tenke selv og bruke hugget og fyre opp et bål, for eksempel i vannkanten, eller hvis det trygt og at det ikke kan spre seg. Så jeg synes det en grei regel sånn, ja. Bruk hodet. Er det noen andre gode alternativer til bål da, hvis det for eksempel veldig tørt ute, du skal ikke rive av store kvister på trærne, eller verst av sagene trær? Nei, det nettopp det. Det finnes jo noen gode eksempel, og du har jo altså primus og gass og den typen ting, men da får du ikke, det er jo ikke samme stemninger som bålet, du får ikke flammene og... Støye litt, og du må ha med deg tom gassmaske tilbake. Tilbake, ikke minst. Det er mange som faller på fristelsen der. Ja, og det tar mye plass. Men det som er nytt, forholdsvis ny oppfinnelse som har kommet inn i friluftslivet av Norge siste, det er jo en kvistbrenner. Kvistbrenner, ja. Som jeg har med hit i dag. Det ser ikke ut som det er noe du kan fyre bål i. Den var platt og fin. Veldig flat og fin. Lett, veier bare et par hundre gram. Og du spenner den opp veldig enkelt. Den her bør jo egentlig ut og teste. Ja, men det kan vi gjøre etterpå. Og den her spenner man bare opp om. Den er laget av titan, veldig lett. Og her har du muligheten da til å få en kaffekjel oppi, eller du kan sette inn en sånn pinne som der du kan legge den oppå, for eksempel fyre... Ja, glimrende, men det blir jo varmt under den her nå. Det blir varmt under den, så må jo være opps hvis det veldig tørt da, men du har mye mer kontroll da. Ja. Og ikke minst så slipper du den der bålringen, ikke sant? Du slipper å bygge opp en steinring som blir der for alltid, du kan bare sette den der på bakken. Der vil jo varmen bli konsentrert, du vil ikke bruke lange tida på å fyre opp en kaffekjelle der. Nei, det er det som er veldig kjekt med den her da, hvis du for eksempel kjører inn den pinnen her etter du har fyret opp her med kvist, så blir det veldig konsentrert, får en kaffekjelle oppi der, så koker jeg opp på 3-4 minutter. Men så har du koket. Kan vi gå ut og teste etterpå? Det skal vi gjøre. Den må vi prøve. Kult. Vi har aldri testet kvistbrenner noen av oss der. Nei. Men jeg har hørt noen snakke om at du kan kjøpe en sånn bestikkholder fra IKEA. Det er jo en veldig billig løsning da. Ja. Ikke sammenlegger kanskje. Nei, ta litt mer plass. Men den her er genial, og uansett alt du får inni her, det kan man si at det har du lov til å fyre med. Ja. Uansett hvor du er. Ja. Sånn at du kan fyre med kvist, og det får du puttet inn her. Her får du ikke plass til noen store tørrgadja og tørrfuga, eller? Nei. Og så faller du ikke på fristelsen til å putte de real turmatposene oppi der for å brenne dem. Nei. For de brenner ikke! Ta det med dere! Ja, det er sant. Har du så stort bål at de brenner opp, da har du overskredet hva du egentlig bør fyre, i hvert fall her i Femmesmarka. Ja, bålet for stort allerede. Da bålet for stort, og det er det som er viktig også. Det er jo ikke bare at man skal være forsiktig med hva man skal fyre opp med, men ikke fyr søppel og sånn type aluminiumsbokser, real turmat, hermetikk og sånt, det brenner ikke. Nei, det gjør ikke det. Så har man bært det inn, så klarer man å pakke sammen og få dem ut, og det er viktig altså. Ja, men det er veldig, veldig interessant altså. Men skal vi prøve, det var også noen jeg snakket med her om dagen som vurderte å ta med seg en iPad med sånn bål, eller bare halv den i leien. Nå er det knusktørt, nå er det helt uaktuelt å fyre bål noe som helst i marka rundt her. Ja. Da kan man ta med iPaden. Ja. Nei, men bra. Noe mer vi lurer på, Jan? Ja, altså egentlig.
det når det kommer så mange folk, så det jo slitasje på mange forskjellige måter. Og vet du blant annet at hengekøyet ganske populært. Ja, litt. Men det setter jo skader på trær hvis man ikke bruker huet litt grann. Det gjør jo det. Du får jo slitasje når du henger opp dere tynne stroppene på treen. Du ser jo. Skala og barken og det blir ikke pent. Nei. Egentlig. Men det som går an å gjøre der, du kan bruke mye bredere stroppa som jeg har fått kjøpt, eller du kan bruke strammebånd som du har fått kjøpt på en biltema liksom, også, og som vil være mye mer skånsomt mot tre. Ja, for det de tynne trådene og alt det på de som gnager seg inn på laget skolen. Gnager seg i barken for eksempel, ja. Så det et godt tips da. Eller rive opp et sitteunderlag i to eller noe sånt og legg rundt tråd. Ja, det funker også. Det funker. Bra. Vi skal ikke gjøre den praten her alt for lang. Vi skal ut og teste kvistbrenner, men altså, nå, ja, vi vil jo oppfordre folk til å komme seg ut, til å dra i Femundsmarka, men sørge for at det ikke syns etterpå at de har vært der. Er ikke det greit? Jo, og man må si det, altså, folk velkommen inn i Femundsmarka. Det jo et kjempeområde å oppleve på mange måter, og så lenge man ferdes bordet, tenker på dem som kommer etter seg da. Forlat området som du selv vil finne det, bruker vi å si da. Da har vi kommet veldig langt, da er alle sammen. For det hender jo ganske ofte når man kommer til seg at du finner søppelrester, fersk søppel som er lagt i bålplassen når de skal gå, men de skal ikke fyre bålet når de går. Nei. Og da er jo ikke det noe pent når du kommer som neste mann, da er det lettere å ville kanskje nei, vi lager en ny bålplass der, for det her var så stygg. Nettopp. Det er det som har skjedd opp gjennom årene. Det er ikke så vanskelig å ta med seg søpla. Det er ikke det. Jeg tenker at vi skal gå ut og prøve kvistbrenneren og slå et slag for den. Uten å prøve det, det virker ganske fornuftig. Den her har jeg jo tenkt at dere skal få, så dere mye ute og ferdes, så jeg tenkte at det der skal dere få fra oss i forvaltningen i Femundsmarka og ut og teste den, dere som er mye ute og ferdes i Vindmarka. Ja, men det skal vi virkelig, virkelig prøve altså. Har du noen andre oppfordringer til folk sånn generelt nå, sånn på tampen, med tanke på kommende turer i Femundsmarka eller andre områder som er sårbare? Det tenker jeg, det som er viktig det er å planlegge turen godt og vite hva du skal ha med deg og pakke gjerne lett også. Det gjør turen mye enklere også, og oppsøke Femundsmarka på en skånsom måte og fyr gjerne et bål hvis det ikke er for tørt, men bruk som sagt kvista, det er viktig også, ja. Takk lett, det tror jeg ikke vi kan bidra med. Men så må man huske på det, at selv om man kanskje må ha litt mindre bål enn hva man ønsker, opplevelsen blir fortsatt knallbra, fordi det er så stor fisk her i Femundsmarka. Og du må jo ha bål så du kan steke fisken, så hvis du får en fisk som er stor, så får man lov til å i hvert fall ta litt større bål. Ja. Får du så stor fisk, så er det kanskje greit med større bål da. Ok, Jan begynner å ta i god gang og si deg. Skal vi gå ut og teste kvistbrenner da? Det gjør vi. Ja, ikke sant? Sånne steder er det jo mange av i Femundsmarka, hvor det er områder med masse kvist. Og her har du jo masse brensel for å koke opp mange kjeler. Ja, ja, ja. Det er masse nedfallskvist og tørt og fint. Og det er jo denne type kvist man gjerne vil ha, som er uten bark. Gjerne ha noe mindre når du skal starte å fyre også, men dette gir god varme. Og det å felle disse furuene som har noe grønt på seg, som noen har en tendens til å gjøre, bare tull, det finnes ikke mulighet for å få fyr på det og brenne. Så dette her, det er topp. Det er topp, og det du kan bruke i Femundsmarka, det du kan knekke lett i to da. Så det her for eksempel er jo godt innenfor. Det er ikke noe problem. Men det er når du begynner å få det der, det er liksom ikke det her du skal legge på bålet da. Nei. Det blir litt for voldsomt. Men ta sånn lette, små kvister, og det er jo det som funker godt i kvistbrenner nå. Er ikke dette ordentlig å se å lage en kaffe? Her ser det bra ut, og da må vi ta frem kvistbrenneren da. Veldig lett pakke. Og så spretter den jo opp av seg selv nesten. Det er bare å gjøre sånn. Der har vi den. Så legger man kvistene oppi her, og så bruker man den der til å sette kaffekjelen på, da.
er det bare å sette den ned på sanden her og fylle opp I litt kvist. Bare legge oppi her. Du kan gjerne ha litt never eller et eller annet, og så brenn litt lettere da. Så starte med altså. Kan man bare legge på mer og mer kvist når man har fått fyr. Og som alle godt forberedte friluftsfolk, sånn som jeg da, så har man en egen bålpose. Hvor man har både fyrstykker, vanntett, ekstra vanntett pakka også, men også litt forskjellige never. Ligger noen klasser oppe her. Men disse her, mange ser på som juks, men dem faktisk gull å ha med på tur når det skikkelig vått. For de brenner godt, og det gjør at du har litt bedre, det litt mer tilgivende å bygge opp et bål, for det kan være veldig krevende. Men skal vi ha never eller vil du ha sånn nå? Nei, vi tar never, tror du ikke da? Vi tar never, ja. Da prøver vi det. Skal vi se, så har vi bare en liten neve med never her, som vi pakker litt ned inni kvisthaugen. Pakker opp på litt mer småkvist. Da tar vi en godt slutt fyrstikkeske, og så prøver vi. Viktig å komme seg helt ned, det blåser mye her. Der, vet du. Der får vi liv. Må vi bare passe på å mate på med litt kvist. Så blir nok kvistbrenneren I gang. Det her blir det. Det bare å få på kjellen, da. Så følger vi en sånn pinne som du bare kan stikke inn I ølene her. Så kan du bare plassere kaffekjellen oppi. Så får du samlet. All varmen går rett på kjellen her nå. Det tar det ikke lang tid før den her koker opp. Og så det så genialt. På siden her så har du litt større høl, da. Du kan bare putte inn, mate inn med kvist. Fra siden mens... mens kaffekjelen står på og koker. Jeg kjenner med en gang at dette her, det noe jeg burde ha begynt å bruke for lenge siden. Den helt genial. Det å få opp bålet så fort og så lett når det blåser såpass kraftig som det vi gjør her. Det gjør egentlig livet ganske mye enklere. Og så får det være at det ikke det store bålet på stranda, som også krever mye mer jobb. Her så forberedelsen tok jo 3 minutter, og så var vi I gang. Og her ser man også, legg merke til at du får likevel den der bålfølelsen da. Du får ganske mye flammer som likevel stikker ut og så det jo mye triveligere enn en primus som står og suser og... Så det her helt genialt. Her koker det skikkelig nå, vet du. Det tok ikke lange tida. Da har vi fått I oss kaffen, skal vi bare bryte leir og komme oss opp igjen? Det gjør vi. Det fort gjort, vet du. Da tar vi med oss bare kvistbeineren I håndtaket her, og så heller vi ut aska, heller ut røden. Sånn som det her. Så det jo tynn titan, så den blir jo veldig fort kald, så vi kan jo bare egentlig bare dytte den I vannet sånn, og så en fort kald kan jeg ta inn bakken sammen sånn. Flatbakka, klar. Det bare å få den ned I trekket sitt. Slepp å... det blir sota. Der. Når du har fått den ned her, så tar den en liten plass I sekken. Det bare dra videre. Ja, da har vi hatt en ganske bra dag. Sindre har kommet, fortalt oss mye og ting vi bør tenke på, men som ikke skal ta gleden fra å være ute I Femundsmarka, som fantastisk natur. Og så har vi blitt veldig fan av kvistbrenner. Nettopp. Så det blir garantert en ny favoritt. Ja, den fin.
Så jeg har egentlig bare lyst til å si takk for at du kom, Sindre. Veldig hyggelig at du tok deg turen. Tusen takk til dere. Kjempebra. Samme. God tur videre. Takk.